Hallo? Hvis det er noen inne i huset her nå som kan høre stemmen min, så vi er ganske mange her i dag. Så håper jeg det går fint. Noen av oss har vært her før, så de kjenner oss kanskje igjen. Vi har satt ut det vanlige. Det er to røde lys som står inne i huset ditt. Den kan du ta på og bruke energien fra. Det er også et lys ved den steinen der oppe. Jeg vet ikke. Nå skal vi prøve Spirit Box, eller? Kan prøve et finsk, da. Jeg vet ikke hvordan jeg fordeler med live eller opptatt. Jeg synes du skal se. Står det? Ja. Hold kameraet til meg. Du har fallet på. Nå kan du snakke med oss også. Mitt er kolo! Min er alden råd min. Min er umren venn sommerregnen. Min er pisklen sommerregnen. Nå har du svedeleinen. Synes du vi er mange her? Kan vi gå inn i huset ditt? Var det fint? Min har kastet så mye. Hun kommer nå litt. Bytta, er du her? Bytta? Kan du komme hit? Det er ikke noe radio som gjør da. Nei, jeg vet ikke. De som ikke skjønner finsk, hva du har spurt om på finsk? Jeg spurte om, egentlig, om det var den her, om det var greit at intet finsk kan komme hit og besøke. Ok. Rett og slett. Kan du si hvor mange personer som står utenfor huset ditt akkurat nå?
til å gå inn her. Skal du gå inn? Jeg skal gå inn. Skal du kamera? Er det noen hjemme? Det var stemme. Det var en lang setning da. Det var det. Det er ikke noe rart som holder, så det må ha vært en stemme. Hvem var det du, hvem var som pratet nå? Kan du si navnet ditt? Fitte med deg til det, eller? Det var sånn sin bilde. Det var lang, det var sånn 3-4 år. Synes du det er greit at vi er her nå? Ja eller nei? Ja! Ja! Ja. Alle hørte det. Den var tydelig! Den var tydelig! Den var tydelig! Hvem er du da? Kanskje det var Bitta? Det var en damestemme. Jeg har hørt det så snart gang igjen, ja. Er det deg, Bitta? Ja. Jeg vet ikke. Du skulle si det som flest. Hvem var det som snakket til oss nå? Hvem var det som sa ja? Kan du som snakket til oss gå og ta på det røde lyset? Kan du si hva som skjedde med skiltet der borte? Hvem gjorde det? Har jeg kommet i huset ditt? Hvor mange personer står inne i huset ditt akkurat nå? Det var stemme. Svak mannestemme. Av damekjøn. 1901. Også det som har skjedd her er mest poltergeist-aktivitet. Ja. Så det har jo liksom vært at kjeler har fløgget i vei vegg imellom. At det var hjemsøkt her også. Ja. Benk har blitt kløvd i to. Ja, blant annet. Til og med pipa har flyttet seg til andre huset. Ja, skorsteinpipa. Skorsteinpipa.
Oi. Det påstås det aviser. Ja, det flyttet fra taket til lovtaket. Oi. Og det var jo folk når den garen var oppe og ja, var i stand, så var det jo også folk som ikke trodde på det, og så lo om det da, og ja, fniste av det, og så kom de hit, og så har de opplevd ting som gjorde så at de flykta, ja, de måtte bare reise, de klarte ikke å være her. Til og med eiere som var her, de måtte jo flykte i løpet av natten. Mm. Og såpass, ja. Det ble jo skrevet i aviser. Forskere har vært der, prest har vært der, og det er jo dokumentert. Ja, det er det. Så er det jo, hvis, nå ser vi jo, men da vi kjørte der nede i sted, det er en låve der, og den veggen på den låven er originalveggen der. Det er lille... Nei, du ser det ikke. Det er på høyre side av veien, da du kjørte. Okay. Man ser det ikke nå, hva for det er så verdt. Ja. Hva mer har skjedd da? Nå har det sikkert skjedd noe mer. Prest kommer. Ja, presten kommer. En kaffeskjell ble slengt, så han fikk jo den over fingrene sine. Mm. Bibelen ble kastet ut av hånda hans. Ja. Altså, det var jo en annen som ikke trodde på familien da, etter de hadde flyttet. Så han skulle komme hit og vise dem at her spøkte det ikke. Men han kom fort ned av han også, etter den natta. Mm. Ja. Så er det jo en annen også, som heter Natao Yossi. Han var ganske... Han var skogfinner, så var han jævlig kjent, for han var en person som sa våre sak da. For vi ble jo veldig urettferdig behandlet både på svenske siden av grensa og på norske siden av grensa, så han... Han er en veldig kjent person også, som kjemper for våre rettigheter, da. Skogfinsk er jo akkurat som samer, vi er en minoritetsgruppe. Så Natao Yossi, han var jo her, han også. Og han er kanskje den som er vel mest dokumentert av at han hørte spøkelser og sang fra det stedet her. Og han levde jo på den tiden der også, på starten av 1900-1901, så... Han nå var jo her og besøkte garn, og skulle motbevise at her fantes det ikke noe mer enn bare regn og skjær fantasier, da. Skrøner. Og han nå kom hit, og han som egde garn her, det skogfinner, vi var jævlig ordtroske på den tiden der, og hver gang det kom nye gjester på den garn her, da, og det både liksom hos min familie nå, så for det gamle tider så stakk vi alltid en finger opp i kaffen til gjesten. For det skulle liksom bety at, for å sjekke om at det ikke var noen uvedkommende da. Når ukjente personer kom til en garn, så var det alltid å ta en finger opp i kaffekoppen for å, ja, overtos da, for å kjenne om det var noen som ikke ville det godt da, som kom på besøk. For det var jo mye vandringer og slik, færrevern, til gal og slike ting, så. Men Natao Yossi kom hit da nå, han kjente jo gatt, han var jo finsk. Natao Yossi, det er jo et rent finsk navn. Og da han kom hit, Natao Yossi, og bonden her, han var jo akkurat som oss alle andre, han stakk jo også en finger opp i kaffen for å kjenne om han var en uvedkommende gjest da, at han ville de som bodde her vondt. Så Natao Yossi satt seg ned og han drakk kaffen da. Men han var kommet hit da, for han hadde jo hørt alle stedene nå, at det var mye skrøner og overtroiske historier om dette stedet her. Så han jo, ja, så han kom hit og satt seg ned og drakk kaffe, og da han skrattet fælt på husmannen som var her da, bonden, og liksom pratet om alt og ingenting, og plutselig så han på venstre siden der, så sa han, jeg så en skugge, sa han. Skatt på en til skjea, og så snudde seg til bonden, og bonden lo og sa at ja, men det er nok mer enn riktig da, at du har sett en skygge her. Og litt om og med, så dette var jo på en helg, så klart, da hadde jo folk arbeidsfri, så da ble det jo blitt innebors, slik var det jo hele tiden på den tiden der, at ja, i gamle tider så var det jo det var en skikk det, og det var nesten like en måte det å gi folk brennvin når folk gikk forbi. De drakk litt brennvin og greier, og det var jo felesang her, og så til slutt så gikk de og la seg,
Og du vet, Natal Josi, han vakner opp klokka tre til halv fire om natten. Og på den tiden der så var det ganske vanlig da, at det var da de vakner opp, for da skulle de opp ut til dyrene sine. Fore og stelle, og det var helt vanlig det til 3-4 om natten. For de la seg tidlig, og de var beslitende, så det var da de la seg. Og Natal Josi, han, da han stod opp, da så han det, da gikk han på kjøkkenet, for da skulle han ha seg noe å drekke. Det var jo brennvin selvfølgelig. Men det var jo flere vittner som våkne opp til det jævla spektaklet han hadde sett. Så på kjøkkenet her, der dette sto her, så sto han opp, og da kunne han se at alle skapter gikk opp, og alle tallerkener, kaffekopper, glas, bare fløy ut til hyllene på, i kjøkkenskapet. Og en storboen vakna opp og så dette her, og da kom også skjæringa. Og så hadde de også en tjenestejente, som jeg nevnte i sted, som het Bitta. Og alt sammen, dette står jo også i historiebøker, om dere er nysgjerrig nok, så finner de alt sammen. Og de stod opp og så jo alt dette her, vet du. Og ikke bare, når de da hadde sett dette her, sangen sier i hvert fall da, at da så de at alle møbler i hele huset flyttet på seg samtidig. Og det var den dagen de flyktet herifra. Da var det nok. Såpass. Men jeg selv slet jo også med at dyrene ble alltid sleppet ut. Ja, midt på natten var de sleppet ut. Men dette sang, det er jo... Det er alltid noe som er litt riktig, ja. Som har litt noe sannhet, men også noe som er litt oppspinn. Som du pyntet på etter... Det er, sånn, det er jo sånn, før i tida, så er det jo alltid sånne muntlige fortellinger. Så det kommer fra en, og så er det 100 som har hørt den fra før, og da er det alltid en sånn liten... Det blir sånn med fiskeren blir større for hvert år, hver gang en forteller historien. Ja. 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 Er det? Ja, det er det. Har du noen lyst på den? Batteriene er fitta. Men den går for seg da. Kan du stoppe og ta på røde lyset? Kan du stoppe? Kan du gå bort fra det? Kan du gå bort fra det røde lyset? Ja. Ja, men vi har akkurat skiftet det. Har vi ikke det? Ja, for det er våres det der. Ja. Han bare tapper seg på batteriet. Det er noe batteritip. Ish. Det er ikke noe helikopter. Vi har akkurat byttet batteriet. Hvis du restarter den. Ja, restarten. Ja, det er batteri. Ja, batteri. Igjen. Ja, vi har akkurat, vi skiftet før vi kom opp. Ja, så slik var det vi var på den steinen. Nå går steinen. Det ordentlig. Ja. Kan du gå bort? Kan du gå bort? Tapper du energi fra batteriet? Er det greit om vi... Oi! Oi! Nei, det må være batteri, tror jeg. Ja, det er batteri. Ja. Nå går alle snart. Men vi hadde jo like en EMF-måler her. Med to sommer tilbake, og da på den beskyttelsesteinen som var der, og den tapper faen meg da to ganger på fem minutter. Det er tre. Tre ganger, ja. Vi tok jo, alle liksom så at vi åpnet en ny pakke med batterier. Var det ikke det når vi hadde arrangementet? Ja. Så tok vi inn to nye batterier, og så tok det fem minutter, og så var den batteriet temt. Ja. Det gikk, skjedde tre ganger på da. Ja, det var bare slående, så ta... Det var så spesielt, for jeg sa at jeg hørte det var liksom... Sånn som tuslet bak oss i sted, og så begynner den å gå. Ja. Ja. Vet du hva som er? Nei, du får litt som er. Nei, det virker som det er batteri. Det er det som er problemet. Ja. For det er da den begynner å vibre pulsere. Nei, da må vi skifte enda en gang, da. Vi skiftet jo akkurat... Vi kjøpte jo så mange om de er jo tom. Det virker på Ina. Han får det ikke. Nei. Det var i bilen, jeg. Det er en igjen der. Nå går det ikke. Nei. Kan vi gå og ta opp et av de røde lysene for oss? Nå har vi alle i huset. Alle står i huset ditt nå. Er det greit? Men så mens dere sto nede her, så følte jeg at jeg måtte jo snu meg hele tiden, for jeg følte at det var noe batteri. Ja. Og så kjente jeg bare at det ble kaldere og kaldere. Ja, for jeg kjente det ble kaldt.
en vinning der. Ja, nå må vi ta stil. Nei. Så prøver jeg å spille på igjen. Nå skal vi splitte oss da, at noen går opp til talen da. Kanskje vi kan. Jeg heter Nikolai, og jeg har med en gruppe her. Vi har kommet veldig langt for å se om det er noe i skogen her. Og jeg vet at vi kanskje står inn i huset til en person. Men vi kommer her kun med gode intensjoner. Vi har masse ting rundt oss som du kan bruke for å kommunisere med oss. Kan du prøve å ta på noen av de tingene som lyser her, for eksempel? Vi kan flytte bibel inn i huset. Jeg stammer fra et urfolk fra Sør-Amerika. Er det noe som... noe du setter pris på? Jeg kommer opprinnelig fra Peru, fra en stamme som heter Quechua. Og jeg respekterer veldig urfolk, hvis det er dem som går igjen her. Kan du prøve å lage et tegn på at det er noen her, hvis du har lyst til å snakke med meg? Jeg har veldig lyst til å få kontakt med noen. Vi har hørt noen lyder ute her også. Vi har sett at det er noen som er her. Vi har hørt det. Kan du komme og ta på det røde lysene, eller? Du har klart det før, det vet vi jo, for jeg har sett det. Her så er det nemlig en bibel. Går det fint om jeg legger den bibelen her sånn? Ja. Det står på kotteballene. Det er vanlig det. Vi skal til å lage det og snakke om det. Den er litt der, og så er den oppi der. Kan du gå bort til Bibelen og lese inn for oss? Hva er det her da? Det er jo deres zoom. Det er vores. Ja, nei, jeg tenkte på hva steinen er for noe. Nei, det er en beskyttelsestein. Åja. Oh, spør om sa det da. Ja, ute her har jeg prøvd å lyse over bilen. Ja. Nei, det var ikke sånn, tror jeg. Okay. Da, jeg stoppet akkurat i åpnet til lysningen her. Og det er så rart at nå har vi stått og pratet i sted. Flere ganger. Ja, det er en liten sånn...
Den er brent. I brent, ja. Nei, flere ganger når de har stått og pratet i sted, så har blikket mitt blitt dratt opp hit. Så jeg skulle spørre dem om det, hva som hadde vært her eventuelt. Ja. Fordi at jeg blir trist når jeg er her. Jeg synes ikke noen plass der er behagelig å være i det hele tatt. Jeg blir kjempelig med, liksom. Mm. Så jeg lurer litt på hva som har skjedd her. Det som var litt kult, det var at jeg sto her, og så sto han der, og så satt Ronny der. Og hun så en fjerde person her. Ja, det tror jeg. Det er ingen av seg. Og jeg så alltid dit mot og tok lys. For at jeg følte at det hørte meg. Hele tiden. Men hva fikk du som stemmer da? Ja, det var en svart damestemme. Det var en damestemme. Ja. Ingenting. Eller på ting. Den åpne plassen her oppe, ja. Noen vet hva han har brukt til. Jeg regner med jorda på seg, eller jordbruk. Ja, mark på en måte. Ok. Så ikke noe tragisk som gjør da? Nei, det ikke som jeg vet. Nei, altså ikke noen, altså noen som har blitt offret eller noe sånt? Nei, det mest korset. Ja. At det har vært offringsplass der. Ja, jeg følger den. Ja. Men noen ganger så en fjerde person, men vi var tre stykker oppe der. Du kjører spilletboks nå. Hallo. Ja, så skjer. Ja, vi får så mye, vi har fått så mye svar her, liksom. Ja, men nå har vi fortsatt, så... Det er forward, ja. Nei, nesten. Nei, under. Nei, jeg tok den. Det er så varm. Hold høyre. Kan du snakke med oss? Oi. Hør du ikke det? Nei, jeg vet ikke. Kom og stemme. Hallo? Skal du gå inn i huset, eller? Ja. Skal du gå inn i huset? Det skjer jo ingenting her. Hallo? Kan du komme inn i huset? Hvem er du? Husker du hva jeg heter? Vi skal bli her, eller dra. Hørte du det? Hørte du bare... Liker du å få besøk? Høyre siden har vært med? Nei, det er ingen... Det er flere ganger jeg har skjedd meg, for jeg mener jeg har hørt noe. Rempodden går da. Ja. Kan du gå bort fra det røde lyset? Kan du gjøre så det blir blått, kanskje? Kan du slutte? Slutt! Pulserer den, eller? Det ser ut som det er batteri igjen. Da er det vår, pappa. Det er fordi at den ikke står rett. Det kan være med. Det
Eller jeg tok ikke min Ja, der var det sett han. Jeg har ikke kontroll på... Nei, men der var det sett han. Ja, våre står borte der. Ja, de har to der. Ja. Ok. Hvor mange det her nå? Bitta. Ja, det det var det. Kan du aldri sette? Kan du bare selv komme og si og snakke med meg? Du ses med en pappa. Ja, nå blir det litt godt. Nå er det godt. Hvor mange der? Hva er det med? Det lukter fjøs. Ja, ikke du så noe. Nei. Ja, men jeg synes det lukter sånn fjøslukt. Sånn. Ja, nå er det fjøs. Ja, men det er slett for at man skal ikke si noe dikt. Jeg tror ikke at det er på en lyst. Men her har det tydeligvis vært en stall. Hvor dyrene har blitt slukket løs. Det var ikke sånn at det kom noen der. Ja. Jeg har også snudd meg sånn. Ja, det var ikke, noen som kom noen der. Nei. Jeg hørte det, ja. Jeg har også snudd meg, for jeg trodde det kom noen. Er alle oppe hos dere? Hæ? Er teamet ditt der oppe? Ja. Det er bare jeg som står hjemme. Ok. Ok. Takk. Ja, da vet vi det. Hæ? Ja, ja. Stod du i råd nå? Ja. Nei. Jo. Nei. Jo. Mona. Så du noe? Jeg sverger. Hva nå? Jeg høres ut som det kom noen gående derifra. Ja, det var det jeg sa før jeg spurte over den. Hvorfor går du fra oss? Jeg skal bare opp der, ja. Ja, det. Nei, jeg stod helt i ro. Det skjer noe oppi der, tydeligvis. Skyggen min er kjempestor. Det så ut som en elg i sted. Så ut som en elg? Så ut som en elg. Ja. Jeg ser sult der snart. Ja, kanskje dere får kebab nå, kanskje. Jeg har hatt den på nå. Prøv å ta bort bibelen, da. Ja. Ja.